Leksjon 1. Forberede hjemmet. Å forberede hjemmet vårt en så spennende tid. Ja, jeg har hektet som en gal. Hva har du organisert? For det meste babyens rom og kjøkkenutstyr. Det så viktig. Hver detalj betyr noe. Nøyaktig. Jeg vil at alt skal være perfekt. Har du valgt et tema for barnehagen? Jeg tenker på et naturtema. Det høres deilig og beroligende ut. Leksjon 2. Tannsjekk. Han så på fortennene mine og de bakerste tennene mine. Det høres ut som en grundig sjekk. Ja, han fortalte meg at de bakerste tennene trenger spesiell omsorg. Hva anbefalte han? Mer børsting og regelmessige kontroller. Det et godt råd. Forebygging nøkkelen. Absolutt. Jeg ønsker å holde smilet mitt sunt. Et lyst smil gjør et godt inntrykk. Jeg skal sørge for å følge tipsene hans. Leksjon 3. Pumpkin talk. Har du noen gang skåret et gresskar til halloween? Ja, jeg elsker å gjøre det. Det så gøy å lage et skummelt ansikt. Hva pleier du å snekre? Jeg liker å lage tradisjonelle jakkolanterner. De ser flotte ut når de lyser opp. Høyre. Lyset inni får dem til å se levende ut. Nøyaktig. Det gir dem en magisk glød om natten. Legger du til noen dekorasjoner rundt den? Noen ganger legger jeg blader og små lys rundt for ekstra effekt. Det høres vakkert ut. Har du et favorittgresskardesign? Leksjon 4. Filosofiske tanker. Har du noen gang tenkt på hvordan filosofer tolker poesi? Ja. De sier ofte at det trenger en metaforisk tilnærming. Det interessant. Hvorfor tror du det det? Fordi poesi kan uttrykke dype følelser og ideer utover den bokstavelige betydningen. Ekte? Det åpner for ulike tolkninger. Nøyaktig. Hver leser kan finne noe unikt i versene. Har du en favorittdikter som bruker metaforer? Jeg beundrer virkelig Robert Frost for hans livlige bilder og dybde. Han fantastisk. Diktene hans får deg til å tenke på flere nivåer. Leksjon 5. Snorkeleventyr. Jeg hadde en interessant opplevelse da jeg bestemte meg for å snorkle. Å, virkelig? Hva skjedde? Jeg så mange fargerike fisker svømme rundt meg. Det høres fantastisk ut. Var det din første gang? Ja, og jeg var litt nervøs i begynnelsen. Jeg kan tenke meg. Men når du først i vannet, det verdt det. Absolutt. Det føltes som å komme inn i en annen verden. Jeg vil gjerne prøve å snorkle også. Hvor gikk du? Jeg dro til et vakkert korallrev. Utsikten var fantastisk. Leksjon 6. Skieventyr. Har du noen gang gått på ski?
Ja, jeg synes det så spennende. Hva med deg? Jeg elsker det også. Noen går til og med på ski på flatt underlag over lange avstander. Det interessant. Jeg foretrekker vanligvis bakkene. Bakker spennende. Men flatski kan være avslappende. Ekte? Det en annen type utfordring. Har du et favorittsted på ski? Jeg elsker å gå på ski i fjellet. Utsikten fantastisk. Det høres perfekt ut for et vintereventyr. Leksjon 7, budsjettsamtaler. Hei, har du tenkt på lønnstilbudet? Ja, jeg synes det litt lavt for min erfaring. Hva foreslår du at vi gjør? Jeg kunne kontra med et høyere tall. Det en god idé. Hvilket beløp vurderer du? Kanskje rundt 10% mer enn tilbudet deres. Det høres fornuftig ut. Tror du de vil vurdere det? Jeg håper det. Jeg tror det gjenspeiler ferdighetene mine. Har du forberedt årsakene til økningen? Leksjon 8, fotografi lidenskap. Liker du fotografering? Ja, jeg elsker gatefotografering. Hva med deg? Jeg foretrekker landskapsfotografering. Det så fredelig. Det høres avslappende ut. Har du et favorittsted? Definitivt fjellene. Utsikten fantastisk. Jeg kan tenke meg. Jeg liker å fange folk i byen. Det må være spennende. Har du et favorittøyeblikk? En gang fanget jeg en gatemusiker som spilte vakkert. Wow, det må ha vært magisk. Leksjon 9, vennskapsverdier. Hvor viktig venner for deg? Veldig viktig. Gode venner gjør livet så mye bedre. Jeg enig. Jeg føler meg heldig som har en tett gruppe. Ja, de støtter meg gjennom tøffe tider. Nøyaktig. Har du kjent dem lenge? De fleste av dem siden videregående. Det har vært en reise. Det fantastisk. Henger dere ofte sammen? Når vi kan. Vi elsker spillkvelder. Høres ut som mye moro. Jeg liker de også. Leksjon 10, reisetips. Noen tips til bestilling av togbilletter? Sikker. Først bestemmer du destinasjonen din. Godt poeng. Hva det neste? Se etter tilbud på nettet. Du kan spare mye. Det sant. Det spesifikke nettsider du anbefaler? Ja, jeg bruker ofte Trainline og Rail Europe. Stor. Hva med timing? Bestilling på forhånd hjelper vanligvis. Det skal jeg huske. Hva med tilbud i siste liten? Leksjon 11, enkle gleder. Finner du glede i små ting? Absolutt. Det de små øyeblikkene som betyr noe.
Jeg er enig. Som å nyte en varm kopp kaffe. Ja. Eller ser på solnedgangen etter en lang dag. De øyeblikkene kan være så fredelige. Nøyaktig. De minner oss om å sette pris på livet. Hva annet gir deg glede? Å lytte til favorittmusikken min løfter alltid humøret mitt. Musikk er mektig. Det kan endre humøret ditt umiddelbart. Leksjon 12. Bevare historie. Har du lagt merke til hvordan folk verdsetter gamle bygninger nå? Ja. Det er utrolig å se respekten for historien. Jeg tror det er viktig å ta vare på arven vår. Absolutt. De forteller historier fra fortiden. Nøyaktig. Noen bygninger har unik arkitektur. Det gjør de. Det er fascinerende å lære historien deres. Hva er ditt historiske favorittsted? Jeg elsker å besøke gamle slott. De er så flotte. Slott har en så rik historie. Jeg liker også museer. Leksjon 13. Smykkehandel. Har du funnet noen fine smykker her? Ja. Jeg ser etter et halskjede. Hva med deg? Jeg bare surfer, men jeg elsker ringer. Ringer er vakre. Har du en favorittstil? Jeg foretrekker vintage design. De har karakter. Vintage er nydelig. Jeg liker fargerike edelstener. De gir en fin pop til ethvert antrekk. Nøyaktig. Synes du de er verdt investeringen? Definitivt. De kan sette pris på over tid. Leksjon 14. Naturens bånd. Har du hørt om tilknytningen til naturen? Ja. Mange kulturer har dype åndelige bånd til landet. Det er fascinerende hvordan folk ser på miljøet sitt. Absolutt. Naturen kan være veldig helbredende. Jeg synes vi bør bruke mer tid utendørs. Jeg er enig. Det bidrar til å redusere stress og bringe glede. Hvilke aktiviteter liker du i naturen? Fotturer er min favoritt. Det er et eventyr hver gang. Det høres flott ut. Jeg elsker camping under stjernene. Leksjon 15. Politiske ambisjoner. Hørte du om de politiske endringene i Texas? Ja. Det er interessant hvordan ledere dukker opp fra lokalsamfunn. Nøyaktig. George W. Bush startet sin reise der. Det gjorde han. Det viser hvordan lokale ledere kan reise seg. Hva tror du motiverer dem? Et ønske om å gjøre en forskjell, tror jeg. Det er sant. De har ofte sterke fellesskapsbånd. Ja, og de forstår lokale problemer dypt. Jeg beundrer de som går opp for å lede. Leksjon 16. Flyplassnavigasjon. Er du kjent med denne flyplassoppsettet?
Litt. Det kan være forvirrende til tider. Ja. Jeg sjekker alltid kartene før jeg flyr. God idé. Det hjelper å unngå stress. Hvilke tips har du for å navigere? Følg skiltene nøye og be om hjelp ved behov. Det er smart. Jeg liker å komme tidlig for å utforske. Samme her. Det gir en avslappet start på turen. Liker du flyplasser? Leksjon 17. Varige tanker. Ikke bekymre deg, du er alltid i tankene mine. Det er så søtt. Det setter jeg stor pris på. Jeg vil aldri glemme deg, uansett hvor livet tar oss. Det betyr mye for meg. Vennskapet vårt er veldig spesielt. Ja, det er det virkelig. Vi har delt så mange fantastiske minner. Absolutt. Jeg setter pris på hvert øyeblikk vi har tilbrakt sammen. Jeg håper vi kan skape enda flere fantastiske minner i fremtiden. Jeg også. La oss lov å holde kontakten uansett. Definitivt. Du vil alltid ha en spesiell plass i hjertet mitt. Leksjon 18. Hotelltjenester. God morgen. Tilbyr dette hotellet ekspressutsjekking? Ja, det gjør de. Det gjør det lettere å reise. Det er så praktisk. Hva med frokostalternativer? De har en buffet og romservice tilgjengelig. Perfekt. Jeg elsker å spise frokost på senga. Det er en godbit. Har du noen planer i dag? Jeg tenker på å utforske attraksjonene i nærheten. Det høres spennende ut. Jeg kan bli med deg hvis du ikke har noe imot det. Ikke i det hele tatt. Jo flere, jo bedre. Leksjon 19. Markedstrender. Jeg hørte at selskaper utforsker markeder i Asia. Ja, det er en voksende mulighet for mange bedrifter. Jeg lurer på hvilke produkter de retter seg mot. Sannsynligvis teknologi og forbruksvarer. De er populære. Gir mening. Hva med Sør-Amerika? Det er et mangfoldig marked med unike behov. Nøyaktig. Bedrifter må tilpasse sine strategier. Ekte. Å forstå lokale kulturer er nøkkelen. Jeg vil gjerne lære mer om internasjonal virksomhet. Leksjon 20. Måltidsglede. Jeg vil at vi begge skal nyte måltidet. Jeg setter pris på at du er en god venn. Hva synes du om å prøve den nye italienske restauranten? Det høres fantastisk ut. Jeg elsker pasta. De sier at lasagnen deres er den beste i byen. Jeg er allerede spent. Hva er favorittretten din? Jeg kan aldri motstå en god risotto. Risotto er så krem og deilig. Nøyaktig. Og vi kunne dele en dessert etterpå. Leksjon 21. Biler og ideer. Har du noen gang tenkt på historien til bensindrevne biler?
Det er fascinerende. Så mange oppfinnere bidro til det. Høyre. Den første vellykkede modellen var et ganske gjennombrudd. Jeg leste at det var mange utfordringer i de første dagene. Nøyaktig. De måtte overvinne tekniske problemer hele tiden. Og nå har vi så avansert teknologi. Ekte. Elbiler blir også populære. Det er interessant å se hvor langt vi har kommet, er det ikke? Ja. Fremtiden ser spennende ut for transport. Leksjon 22. Astronomiske oppdagelser. Visste du at en astronom støttet Copernicus sitt syn? Ja. Det endret vår forståelse av universet. Observasjonene hans var banebrytende. De bidro virkelig til å presse frem den vitenskapelige revolusjon. Tenk hvor modig han må ha vært for å dele ideene sine. Absolutt. Det krevde mye mot en gang. Det er inspirerende å tenke på de tidlige forskerne. Oppdagelsene deres påvirker oss fortsatt i dag. Jeg elsker å lære om astronomi og dens historie. Leksjon 23. Størrelse betyr noe. Det er viktig å huske. Kjenner du størrelsesbegrensningene? Ja, de kan virkelig påvirke planene dine. Nøyaktig. Det er viktig å sjekke før du bestiller. Jeg er enig. Jeg hadde en gang problemer fordi jeg ikke bekreftet. Det høres frustrerende ut. Hva skjedde? Jeg måtte endre hele reiseruten min i siste øyeblikk. Å nei. Det må ha vært stressende. Det var det, men jeg lærte min lekse. Alltid greit å dobbeltsjekke disse detaljene. Leksjon 24. Søvnproblemer. Det var bra, men litt rastløst. Hadde du problemer med å sove? Ja, jeg våknet hele natten. Det er det verste. Prøvde du noe for å hjelpe? Jeg gjorde det, men ingenting virket. Noen ganger kan en varm drikke hjelpe. Det skal jeg prøve neste gang. Hva med deg? Jeg hører vanligvis på beroligende musikk. Det høres ut som en god idé. Leksjon 25. Hjemmesikkerhet. Hei, har du noen gang vurdert å sette opp et hjemmesikkerhetssystem? Jeg har. Det kan spare penger, ikke sant? Nøyaktig. I tillegg kan du tilpasse den. Det er et flott poeng. Hva vil du inkludere? Jeg vil begynne med kameraer og bevegelsessensorer. Godt valg. Smarte låser kan også være nyttige. Definitivt. De legger til et nytt lag med sikkerhet. Jeg elsker at vi kan ta kontroll over sikkerheten vår. Det er styrkende å vite at vi kan gjøre det selv. Leksjon 26. Beach Getaway. Vel, jeg har undersøkt noen destinasjoner. Hva med en strandferie? Det høres perfekt ut. Jeg elsker stranden.
Jeg også. Å slappe av ved vannet er det beste. Har du en bestemt strand i tankene? Jeg tenkte på den kystbyen vi elsker. Flott idé. Den har vakker utsikt. Og deilig sjømat også. Ja. Vi bør planlegge en tur snart. Leksjon 27. Patriotiske scener. I 1871 var et vanlig emne patriotisme i kunsten. Det er interessant. Hva slags scener? Mange skildret historiske hendelser og helter. Disse kunstverkene må ha vært veldig kraftige. Det var de. De inspirerte stolthet og samhold. Det er utrolig hvordan kunst kan reflektere samfunnet. Nøyaktig. Kunst forteller historier fra fortiden. Jeg elsker å lære om kunsthistorie. Samme her. Det knytter oss til røttene våre. Leksjon 28. Tidsstyring. Hvordan håndterer du uventede avbrudd? Jeg pleier å tildele buffertid i timeplanen min. Det er smart. Det bidrar til å redusere stress. Nøyaktig. Det er viktig å være fleksibel. Synes du det er lett å tilpasse? Mesteparten av tiden. Det krever bare øvelse. Jeg må jobbe med den ferdigheten. Du vil få taket på det med tiden. Takk for råd. Leksjon 29. Reisevalg. Hvilke land vurderer du for reise? Jeg er dratt mellom Italia, Spania og Frankrike. Det er alle vakre valg. Jeg vet. Hver har sin unike sjarm. Italia er flott for historie og mat. Absolutt. Og Spania har fantastiske strender. Frankrike er også perfekt for kunst og kultur. Nøyaktig. Det er en så tøff avgjørelse. Kanskje du kan besøke alle 3 en dag. Leksjon 30. Naturen rømmer. Liker du å tilbringe tid i naturen? Ja. Det er forfriskende og forringende. Hva er din favoritt utendørsaktivitet? Vandring er en av mine favoritter. Det høres gøy ut. Noen minneverdige turer? Jeg gikk en gang en vakker sti med fantastisk utsikt. Jeg vil gjerne høre mer om det. Det var en utfordrende, men givende opplevelse. Naturen har alltid en måte å inspirere oss på. Leksjon 31. Hotellbestilling. Hei, jeg ønsker å bestille hotellrom. Sikker? Hvor mange netter planlegger du å bli? Jeg trenger det i 3 netter. Har du noen anbefalinger? Ja, vi har et nydelig hotell i sentrum med flotte fasiliteter. Det høres perfekt ut. Hva er prisklassen? Det er ganske rimelig, rundt $120 per natt. Stor. Kan jeg bestille den nå?
Selvfølgelig. Jeg trenger bare opplysningene dine for reservasjonen. Her går du. Jeg håper det blir et hyggelig opphold. Leksjon 32. Hold deg oppdatert. Tett? Ja, jeg har lest artikler for å holde meg oppdatert. Det er bra. Hvilke emner interesserer deg mest? Jeg elsker å lese om teknologi og helse. De utvikler seg alltid. Det er viktige felt. Har du lært noe fascinerende i det siste? Ja, jeg har lest om nye helsetrender som er ganske lovende. Interessant. Jeg vil gjerne høre mer om det. Sikker? Det handler om å integrere velvære i våre daglige rutiner. Høres ut som en utfordring, men verdt det. Absolutt. Små endringer kan utgjøre en stor forskjell. Leksjon 33. Anbefalinger. N9. Noen anbefalinger? Vel, det avhenger av budsjettet ditt og hva du leter etter. Jeg er åpen for forslag. Jeg trenger noe rimelig, men fint. Hva med en koselig kafé som tilbyr god kaffe og bakverk? Det høres herlig ut. Jeg elsker en god kaffebar. Det er en i nærheten som har en herlig atmosfære. Perfekt. Jeg skal sjekke det etter jobb. Du vil ikke angre. Det er en lokal favoritt. Takk for tipset. Jeg er spent på å prøve det. Leksjon 34. Kommunikasjonsproblemer. Kan du ikke kommunisere i et fremmedland? Ja, det er en gyldig bekymring, men de fleste forstår. Ekte? Et smil kan gå langt, ikke sant? Absolutt. Det handler om å gjøre en innsats for å koble til. Lærer du noen gang grunnleggende setninger før du reiser? Jeg prøver også. Det hjelper meg å føle meg mer selvsikker. Samme her. Det er morsomt å lære noen få ord på et annet språk. Sikkert. Det gjør opplevelsen rikere. Nøyaktig. I tillegg setter lokalbefolkningen pris på innsatsen. Leksjon 35. Dagdrømmer. Snart drev lille Annie inn og ut av skyene og virkeligheten. Det høres poetisk ut. Er det fra en historie? Ja, det er en del av en barnebok om fantasi. Jeg elsker slike historier. De vekker kreativitet. Nøyaktig. De minner oss på å drømme stort. Hva er din favoritt-barndomsbok? Jeg elsket Where the Wild Things Are. Det er så fantasifullt. En klassiker. Den fanger essensen av barndommen perfekt. Det gjør det virkelig. Vi trenger flere slike historier i dag. Leksjon 36. Omfavne utfordringer. Det er ånden. Omfavn utfordringer og nå for suksess. Jeg elsker den tankegangen. Alt handler om vekst, ikke sant? Nøyaktig. Hver utfordring er en mulighet til å lære. Har du et nylig eksempel på det?
Ja, jeg tok på meg et prosjekt på jobben som virket skremmende. Hvordan gikk det? Overraskende bra. Det presset meg til å forbedre ferdighetene mine. Det er inspirerende. Jeg må minne meg selv på det oftere. Det gjør vi alle. Suksess er ofte på den andre siden av frykt. Leksjon 37. Økonomisk utvinning. Å gjenopprette farten i økonomien vår og belønne innsatsen og foretaket til arbeidende amerikanere. Det er et avgjørende mål. Hvordan tror du vi kan oppnå det? Ved å støtte små bedrifter og oppmuntre til innovasjon. Absolutt. De er ryggraden i økonomien vår. Å investere i utdanning er også nøkkelen. Ja, fagarbeidere driver fremgang. Det hele henger sammen. Hver innsats teller. Vi må forbli forpliktet til disse målene. Definitivt. Sammen kan vi gjøre en forskjell. Leksjon 38. Parfymetilbud. Jeg har hørt det er gode tilbud på parfymer. La oss sjekke det ut. Har du en favorittduft? Jeg elsker friske og blomsterdufter. De er så oppløftende. Fint valg. Jeg foretrekker noe litt varmt og krydret. Det høres spennende ut. Noen merker du anbefaler? Ja, jeg elsker nisjemerker. De har unike dufter. Jeg er alltid klar for å prøve noe nytt. Perfekt. La oss utforske og finne våre neste favoritter. Jeg kan ikke vente. Å handle parfyme er alltid gøy. Leksjon 39. Home Sweet Home. Jeg bor i et 2-etasjes hus. Den er ganske romslig. Det høres deilig ut. Hvilken farge er det malt? Bunnen av huset er malt hvitt. Hvitt gir den et så friskt utseende. Hva med toppen? Det er en lyseblå farge, veldig beroligende. Jeg kan tenke meg. Har du hage? Ja, en liten en med blomster og urter. Det høres vakkert ut. Jeg elsker hagearbeid også. Det er avslappende å tilbringe tid utendørs. Leksjon 40. Naturens skjønnhet. John, jeg gleder meg til å utforske naturens skjønnhet sammen med deg. Anna, jeg også. Naturen har en så beroligende effekt på sinnet. John, absolutt. Det er noe magisk med å være ute. Anna, har du tenkt på hvilke stier du vil gå først? John, ja. Jeg er ivrig etter å besøke den naturskjønne utsikten vi snakker om. Anna, det er et godt valg. Utsikten vil være fantastisk. John, definitivt. I tillegg er det morsomt å oppdage skjulte perler underveis. Anna, jeg er enig. Hvert steg i naturen føles som et eventyr. John, la oss pakke litt snacks og gjøre en dag med det.